Du har kanskje hørt noen si at de er gjenfødte kristne. Og med det så vil jeg gjerne understreke at de ikke bare er navnet kristne, men at de virkelig mener det. De er ekte kristne. Og det er helt greit, og det er fint. Men det uttrykket er egentlig et sånn smør på flesk uttrykk. Fordi hvis du er gjenfødt, så er du en kristen. Og hvis du er kristen, så er du gjenfødt. Du kan ikke være det ene uten å være det andre. Og på den negative siden, hvis du ikke er født på ny, så er du heller ikke en kristen. Nå skal vi se litt på gjenfødelsen, og vi skal snakke om fire punkter for å beskrive den. Det første punktet er gjenfødelsens nødvendighet. Jesus han underviser oss om dette, og han sier i Johannes kapittel 3 at en må bli født på ny for å kunne se Guds rike. En må bli født på ny for å komme inn i Guds rike. Og så sier han det en gang til at en må bli født på ny. Så Jesus understreker nødvendigheten og viktigheten av å bli født på ny. Du må, sier han. Du må bli født på ny. Hvorfor da? For å kunne se Guds rike. For å komme inn i Guds rike. For å arve Guds rike. For å bli frelst, så må du bli født på ny. Hvis du ikke er født på ny, så vil du gå fortapt. Derfor understreker Jesus viktigheten av dette. I Johannes kapittel 3. En må bli født på ny. Hvorfor må en da? Jo, fordi at sånn som vi er født av naturen, så er vi ikke i et rett forhold til Gud. Johannes kapittel 3 beskriver også da, og den sier da, at hvis du er i din naturlige tilstand, så elsker du mørket høyere enn lyset. Og du velger mørket framfor lyset. Så du velger vekk Jesus for andre ting. Derfor er det, vi må bli født på ny, derfor er det Jesus sier at gjenfødelsen er en nødvendighet. Det andre punktet handler om gjenfødelsens årsak. Hvordan er det at mennesket kan bli født på ny? Det er ene og alene ved at den ene sanne Gud griper inn i et menneskes liv. Et lik kan ikke gi liv til seg selv, og heller kan ikke et menneske føde seg selv på ny. Jesus sier også da i Johannes kapittel 3, han sier at det er ånden som føder på ny, og at ånden blåser der som han vil. Med andre ord, ånden føder på ny de som han vil. Dette blir også understreket i Johannes evangeliet kapittel 1. Der står det at de som har tatt imot Jesus, de som har blitt et Guds barn, de er ikke født av blod, ikke av menneskers vilje og ikke av manns vilje, men de er født av Gud. Det er Gud som griper inn, og det er han som kan føde på ny, og det er bare han som kan gjøre dette enorme miraklet. Jesus sier også da at for mennesket er dette umulig, men for Gud så er alt mulig. Årsaken til at noen blir født på ny, det er Gud. Han er årsaken. Og Jakob 1,18 sier da at han fødte oss på ny fordi han selv ville da, ved sannhetens ord. Gud er en Gud som ikke bare er rettferdig, men vår Gud er en nådig og kjærlig Gud. Han ønsker å frelse, han griper inn i folks liv, og så skaper han nye mennesker. Det var gjenfødelsens årsak til andre punktet. Så kommer vi til det tredje punktet, det er gjenfødelsens middel. Hvordan er det Gud skaper dette nye? Hvordan er det han føder noen på ny? Jo, som jeg leste i Jakob 1 og vers 18, det er ved sannhetens ord. Ved det levende Guds ord så blir det skapt liv. Ved at Gud får virke gjennom evangeliet, så blir nye mennesker skapt. Derfor sier Paulus i Romerne 1,16 at evangeliet er Guds kraft til frelse. Evangeliet er Guds kraft til frelse. Og det blir understreket i hele det nye testamentet. Jesus sier til sine disipler at de er alt rene på grunn av det ord som han har talt. Og da kommer vi til det fjerde punktet, som er gjenfødelsens effekt. For denne forkynnelsen, den skaper noe i oss. Den skaper et nytt menneske. Den skaper en gjenfødelse. Og Paulus han sier da at den som er i Jesus Kristus, den som er gjenfødt, den som er frelst, han er en ny skapning. Det gamle er forbi. Det gamle er borte. Noe nytt har blitt til. En ny skapning har blitt født, har blitt mirakuløst født ved at evangeliet har blitt forkynt. Og denne nye skapningen, han gjør nye ting. Det gamle testamentet snakker om at Gud tar ut steinhjertet vårt, og så gir han oss et levende hjerte. Et hjerte som slår for han, et hjerte som lever for han, et hjerte som har Gud som Gud, og som har han som første prioritet og på første plass i ens liv. Så det er rett og slett helt umulig at et menneske som er frelst vil leve sånn som det gjorde før det ble frelst.
De vil ikke leve i synd. De vil ikke leve som verden. De vil ikke godta de tingene. Men de vil leve for han som har frelst det mennesket. Johannes han sier da at den som er født av Gud, han synder ikke. For det som Gud har sådd i det mennesket, det blir i mennesket. Så han kan ikke synde. Et menneske som virkelig kjenner Gud, kan ikke leve i synd, godta synd og omfavne synden. Men det menneske som er født av Gud, vil leve for Guds ære, vil leve et hellig liv, et liv som behager Herren. Det er gjenfødelsens effekt. Og helt til slutt så vil jeg bare stille deg et par spørsmål. Er du født på ny? Er du frelst? Har du Jesus som din Herre og frelser? Hvis du har det, så er du født på ny. Hvis ikke, så er du på fortapelsens vei. Og jeg vil be deg om å tenke på det her. Det er helt essensielt, og det er det viktigste du kan tenke på. Så hvis du ikke er det, så ta imot liv i dag. I dag er frelsens dag. Vend deg om og ta imot Guds nåde gjennom hans sønn.